En god og effektiv valgordning som sikrer at velgerne får gjennomslag for sine preferanser når det gjelder både politikk og personer, er viktig i et velfungerende demokrati. Det øker åpenheten og kanskje også deltakelsen i demokratiet. Og det å øke deltakelsen i valg har alle partier vært skjønt enige om, i hvert fall i teorien. En god valgordning styrker etter min mening et reelt og legitimt folkestyre. Det representantforslaget som nå er til diskusjon, om å innføre en ordning med kumulering ved stortingsvalg, ble fremmet den 24. mars i 2010. Så forslaget har ligget ekstremt lenge i komiteen. Representanten Anundsen sa i et tidligere innlegg at når saker blir liggende lenge i komiteen, så var det et uttrykk for at de representerte en form for spenning. Det er ikke mulig å se i denne saken. Når det gjelder adgang til kumulering ved kommunevalg, så ble det innført for godt over allerede 100 år siden. I 1896, i 2003, ble valgloven som kjent endret til det som gjelder i dag. Det vil si at et parti eller en velger kan føre opp et navn to eller flere ganger. Velgeren kan så kumulere enten ved å sette kryss ved et navn, eller ved å føre opp navnet på nytt. I tillegg kan de føre opp et navn på en såkalt slenger fra et annet partis liste. Et sentralt element ved innføringen av den nye valgloven i 2003 var at den enkelte velger skulle få større anledning til å påvirke personvalget. Jeg mener, og Høyre mener nå, at tiden er inne for en ny valgreform. Derfor fremmet vi forslaget for over 2 år siden. Og at det er på tide på den måten at velgerne nå får anledning til å kumulere også ved stortingsvalg. Det hadde etter min mening vært en positiv utvikling for demokratiet. Dette gjøres allerede i våre naboland, hvor velgerne får en mulighet til å påvirke rangeringen av kandidatene. I Sverige er valgreglene ved riksdagsvalg slik at et parti stiller med en prioritert liste av kandidater i en valgkrets. Man stemmer på en liste, og kan gi en spesiell personstemme til en av kandidatene på lista. Personstemmene har ingen betydning for mandatfordelingen mellom partiene. Ved valgoppgjøret skiller man mellom kandidater som har, eller som ikke har fått, et antall personstemmer på minst 5% av partiets stemmetall i valgkretsen. Denne andelen er nå som kjent på 5% i Sverige, både ved riksdagsvalg og ved regionale valg. Man har nylig endret ordningen ved riksdagsvalg og går fra 8 til 5%. Men det er ikke riktig, som representanten Anundsen sa, at dette gjorde man i Sverige fordi man konstaterte at det ikke ga økt innflytelse å holde seg til 8%. Men man ønsket å øke innflytelsen ved å gå ned til 5%. Det var begrunnelsen i Sverige, også fra de partier som nå stemmer mot å gjøre tilsvarende i Norge. I Finland, det jeg sier er at med andre ord, vi har et kjent system fra Sverige, praktisert både ved tidligere kommunevalg, ved tidligere stortingsvalg, ved riksdagsvalg og ved fremtidige valg, som man kunne benyttet. I Finland må velgerne stemme på én kandidat. Partier som deltar i valget må stille kandidater i prioritert rekkefølge i valgkretsene, og den som ønsker å støtte partiet må stemme på én av dets kandidater. Partiets stemmetall er summen av stemmetallene til dets kandidater, og mandatene blir fordelt forholdsmessig mellom partiene på grunnlag av disse stemmetallene. Valglovutvalgets innstilling i 2001 konkluderte med, nå er jeg tilbake i Norge, med at den norske valgordningen ikke har den fleksibilitet som kjennetegner de fleste sammenlignbare land. Noe som etter Høyres mening kunne bedres ved en lovendring som flertallet nå sender til utredning, og ikke stemme for. En velfungerende valgreform må ivareta, som flere talere har vært inne på, enkelte kryssende hensyn. Dette kan for eksempel gjelde partienes mulighet til å sikre sin innflytelse over hvilke kandidater som velges til sentrale verv, og som skal være tillitsmann, menn eller kvinner, på partiets vegne. Det er ønskelig at også partiene har betydelig innflytelse på denne prosessen, ikke minst for å sikre at toppkandidatene har de nødvendige forutsetninger for å fylle vervene. Partienes adgang til å forhåndskumulere kandidater og adgang til å stryke kandidatene eller påføre slengere for andre partier er elementer ved en valgordning som spiller inn på denne avveiningen.
Partienes behov for forutsigbarhet og sikkerhet for sine toppkandidater må balanseres mot velgernes interesse av individuell og politisk innflytelse. Jeg tror den interessen er der. Erfaringen fra Sverige viser at den er der, og det er ikke så store forskjeller mellom nabofolkene. Som sagt vil en ny valgordning være en positiv utvikling for demokratiet og bidra til en mer velfungerende valgordning. Denne ordningen bør etter Høyres oppfatning, og vårt syn støttes av Kristelig Folkeparti og Venstre i komiteen, ha vært innført ved stortingsvalget i 2013. Jeg ser at på dette tidspunkt er dette i seneste laget. Men saken har altså ligget i komiteen i over 2 år, og det kunne vært både igangsatt utredning eller vedtatt forslaget direkte, eller med en endring som ville gjort det mulig å gjennomføre det ved valget i 2013. Men det har altså ikke vært politisk vilje, og om jeg må si det slik, så er det nok en viss avstand mellom statsminister Stoltenbergs gjentatte taler, og velformulerte og gode taler, etter 22. juli i fjor, som sa at Norge skal møte situasjonen med mer demokrati og mer åpenhet. Det mangler på en konkretisering av dette. En endring av valgordningen kunne åpnet for mer åpenhet, og fra Høyres side har vi vært villige til å forandre vårt forslag, dersom det var ønskemål om det, til å følge den nye svenske ordningen, altså med 5%. Det vil gi velgerne større innflytelse enn den gamle svenske ordningen som vi har foreslått. Heller ikke det har vært noen vilje til under behandlingen. Så det har vært en reell politisk motstand mot forslaget, og en uvilje. Representanten Kolberg uttrykte det vel slik, med uttrykket betenkt over forslaget. Jeg får da bare si det på den måten at jeg beklager at ordningen ikke kan gjennomføres i 2013, etter den behandlingen jeg har vært utsatt for i komiteen. Og jeg håper at en utredning nå ikke er en ny måte å henlegge forslaget på. Det kan man ha sine mistanker om, men la oss håpe det beste.